Vi i Fjordland vet at det kan være vanskelig å spise sunt når man har det travelt. Du, jeg trodde vi skulle begynne å spise litt sunnere. Jeg har den, da. Det er en grønnsak, det. Det er kjempesunt. Derfor har vi laget Fjordland sunt og godt. Det er en serie velsmakende middager som kommer med ekstra mye grønnsaker. Enkelt og veldig godt.